干嘛嘞？干嘛呀？下楼。Där är du. Ändelig. Ja, vi måtte helt till Borg. Så... Du skulle vært her for lenge siden. Jeg vet det. Det tok litt lengre tid enn jeg trodde, men... Dette var mitt siste oppdrag. Det lover jeg, Ylva. Du sa at du skulle få ferdig det huset her. Og at stabberet skulle være ferdig til vinteren. Jeg vet det. Det kommer til å stå ferdig også. Til neste vinter, da? Til sommeren. Sommeren? Lover du det? Det lover jeg, Ylva. Ikke noe med Birkebeinerne. Jeg skal bare være her. Med deg og Eirik. Det lover jeg. Du sover ikke. Kom her. Der, se. Wow. Og der. Takk. Takk, ja. Hehehehe